Først, tusen takk for invitasjonen for å komme her og snakke om et tema jeg veldig, veldig passionate på. Og takk også til Nova-sjefen for hyggelige ord innledningsvis. Når jeg begynte i Hurtigruten for 4 år siden, så begynte jeg å snakke med markedsavdelingen om å få inn mer bærekraft i kundekommunikasjon. Og da sa de at nei, men vet, vi kan ikke gjøre det vi er jo en del av problemet, vi kan ikke snakke om bærekraft vi. Og det var da vi begynte å etablere en strategi rundt bærekraft, hvor Hurtigruten skulle være en del av løsningen, og ikke en del av problemet. Her står jeg sammen med Nils Christian i Enova på brua på Nordkapp. Det er ja, om lag et halvt år siden. Her sto vi på brua og prøvde å forestille oss hvordan framtidens hurtigruteskip kom til å se ut. Og det var rett før vi annonserte en nyhet som var av stor betydning for oss i Hurtigruten. En stor betydning for norsk skipsfart, og ikke minst for alle sammen som er opptatt av å nå klimamålene. For med støtte av Enova så kunne vi den dagen annonsere at Hurtigruten ville gå foran og bygge første generasjons hybride passasjerskip. Verdens første hybride passasjerskip. Verdens første hybride ekspedisjonsskip. Og de her skipene skal vi i Hurtigruten bruke til å seile i Antarktis, på Amazonas, Arktis, Kanada, Grønland, Svalbard. Mange, mange spennende destinasjoner. Og hvorfor er det så viktig? Jo, fordi at den nye teknologien vi tar i bruk her gjør at Hurtigruta alene på de skipene reduserer utslippene av CO2 med over 20%. 20% kan høres lite ut, men 20% reduksjon av CO2 fra et skip, det er nesten 3000 tonn CO2 på et år, bare på ett skip, og det tilsvarer 2600 nye biler sitt utslipp, så det her er ganske omfattende. Se også for dere gjesteopplevelsen, for ikke bare de lav utslipp, men de får også en helt annen gjesteopplevelse, hvor vi kan seile lydløst mellom isfjell på Grønland og på Svalbard og i Antarktis. Så det her er definitivt framtiden. Tallene gir også noen perspektiver. Det er ganske skremmende tall at ett enkeltskip kan stå for så store utslippsreduksjoner med ny teknologi. Men samtidig er det oppløftende, for det forteller om de enorme mulighetene som ligger i første generasjons hybridteknologi. Dette er bare starten. Utviklingen for skipsfarten nå fremover kommer til å gå eksponensielt. Det kommer til å bli enorme endringer i både krav, teknologi og ikke minst min egen bransjes vilje til å gjøre noe med det her. Hva har vi egentlig ventet på da, i skipsfarten? Sett fra Hurtigruten sin side så har det vært ganske merkelig å observere hvordan maritim sektor har seilt under radaren i mange, mange år når det gjelder reduksjon i klimagassutslipp. Mens andre næringer har forberedt seg, produsert strategier, veikart i påvente av reguleringen, så har skipsfartsnæringen seilt sin egen sjø. Der andre næringer har blitt pålagt omstilling, så har det i våres næring vært opp til hver enkelt reder å forholde seg til det grønne skiftet. Men heldigvis er det ikke bare Hurtigruten som nå gjør investeringer i ny teknologi. Sammen med Enova så har flere aktører tatt modige grep. Elferja Ampere er et lysende eksempel som drar teknologien videre. Og i forrige uke kunne vi også lese at Color Line har bestemt seg for å bygge sin første hybridferje. Så det er bra, men er det bra nok? Det bildet dere ser bak meg her, det er på Grønland. Det er den nest fineste plassen jeg har vært i hele verden. Lofoten er min absolutte favoritt. Dette er nummer to i verden. Dette er Isfjorden på Grønland, utenfor Ilulissat. Her seiler vi med MS Fram. Klokka er omtrent ja, 16:45 om morgenen. Det er en helt fantastisk, fantastisk opplevelse. Og det er denne type reisemål, det er denne type destinasjoner som vi som næring må sikre at kan bevares for framtiden. Jeg var til stede på klimatoppmøtet i Paris i 2015, og det var helt påfallende å se hvor langt skipsfartsnæringen lå bak for eksempel internasjonal luftfart, som er en bransje som vi kan sammenligne oss med, som det er naturlig å sammenligne seg med. Begge utenfor kvoteplikt. Begge transporterer store mengder folk og gods på kryss og tvers, det globale næringen, og begge næringene står for formidable utslipp. Så mens de internasjonale luftfartsorganisasjonene har jobbet
systematisk mot medlemmene for å redusere utslipp, ny teknologi, omlegging av ruta, nye drivstofftyper, så har IMO, som den internasjonale organisasjonen for skipsfart, hatt mer enn nok med å diskutere hvorvidt klimaendringene var menneskeskapt eller ikke. Så har vi riktig nok sett noen positive retninger fra IMO I den siste tida, men det går jo fryktelig, fryktelig sakte. Hvorfor det her viktig? Jo, fordi potensialet for å redusere utslipp fra maritim sektor enormt. Og fordi utviklingen har gått og fortsatt går for sakte. Fordi Norge en sjøfartsnasjon. Fordi vi har store selskaper I Norge som lever av å utvikle teknologi til den maritime næringen. Og ikke minst fordi vi en av de fremste skipsbyggernasjonene. Jeg har tidligere sagt at vi trenger en elbilrevolusjon til sjøss. Det mener jeg veldig, veldig sterkt fortsatt. Og mer enn noen gang så det tydelig at Norge må ta den samme rollen for å sikre teknologisk skifte til vanns som det vi har gjort for å skifte. Sikre teknologisk skifte I persontransporten til lands. Og I motsetning til elbilrevolusjonen så kommer et sånt skifte til å gi enorme ringvirkninger for det hjemlige næringslivet. Her ser dere et av våre såkalte 90-klasseskip I Bergen. Det et sted som plaget med dårlig luftkvalitet om vinteren. Og under Arendalsuka I fjor så lanserte vi sammen Siemens og Bellona en rapport som dokumenterte at utslipp fra skip som ligger til kai I norske havner står for like store utslipp som 5 millioner biler. De siste årene så har vi I Hurtigruten gjort ganske store oppgraderinger på skipene våre. Vi har investert flere titals millioner I alt fra bytte av propeller til endring I måten vi bruker smøreolje til navigasjon og ruta. Alt for å redusere utslippene våre. Og det som har fått mest oppmerksomhet av de tiltakene som vi har gjort kanskje landstrøm. Vi har så langt investert I landstrømanlegg på 4 skip. Og det faktisk før det finnes en eneste plugg langs kysten og koble de her landstrømsanleggene I. Og det kanskje galskap, tenker noen da. Men hvis ikke vi som selskap, som privat selskap, har gått foran her, så hadde det vært enda vanskeligere å prioritere bygging av landstrømsanlegg for politikerne. For selv om det holder å måle luftkvaliteten en vindstille vinterdag, for å skjønne hvorfor dette viktig, Så har det her gått sakte. Bare I Trondheim så vil overgangen til landstrøm på et skip som dere ser på bildet redusere utslipp med 130 tonn CO2 og 2,5 tonn NOx I året. Så det her meningsløse utslipp når teknologien ligger rett foran nesa på oss til å ta det her I bruk. Min visjon at det skal være like naturlig med bruk av landstrøm I havnene I morgen, som det at vi bruker fenderutstyr når vi legger til I dag. Men det her skjer ikke av seg selv. Så på lik linje med at elbilpolitikken ikke kunne overlates til hver enkelt kommune I Norge, så kan ikke landstrøm overlates til hver enkelt havn I Norge. Ny teknologi må etterfølges av regulatoriske virkemidler for at det skal fases inn raskest mulig hos oss som skipseiere. Og det ser vi at fungerer I transportsektoren, så det må vi også få over på maritim sektor. Min våte drøm for Hurtigruten på kysten, det at vi skal kunne seile fra Bergen med fullladet batterier, seile lydløst, utslippsfritt, 6-7-8 timer oppover kysten, lade I neste havn, gå inn Geiranger uten så mye som et eneste utslipp av NOx og CO2, lade I Ålesund på vei ut før vi går videre til Trondheim. Dette en teknologi som ligger bare 2-3 år fremom oss I utviklingen. Så det noe som vi raskest mulig bør kunne få anledning til å ta I bruk. Norge har ikke forutsetning for å være verdensledende på produksjon av elbiler. Men vi har de aller beste forutsetningene for å ta en rolle innenfor elektrifisering av skipsfarten. Også I reiselivet så ligger det veldig store muligheter foran oss på det grønne skiftet. Mulighetene I fremtidens reiseliv kommer til å være enorm for de grønne destinasjonene. Vi ser allerede nå på alle trackere internasjonalt at gjestene snur seg mot bærekraftige og grønne destinasjoner.
Geiranger det sikkert mange som har sett bilder av hvor smoggen har ligget tjukt inne i en av verdens vakreste fjorder. Hvor en av verdens vakreste fjorder blitt ødelagt av masseturisme. Der har dessverre handlingslamma lokalpolitikere ikke forstått hva framtidens reisende ønsker. Se for dere heller et Lofoten som en grønn destinasjon med elferger, elbiler, elbusser, elfiskebåter og en bærekraftig strategi for å unngå masseturisme. Det framtidens reiselivsdestinasjon. Etterspørselen etter den type destinasjoner passer som hånd i hanske for norsk reiseliv, for gjester villige til å betale mer for den type destinasjoner. Og trenger vi noe i norsk reiseliv, så det betalingsvilje for å betale for lønnskostnadene som mye høyere enn andre plasser. Men vi har da også en råvare som mye, mye flottere enn det man har mange andre plasser i verden. Da vi var på klimatoppmøte, så sa jeg at vi skal gjøre alt for at Hurtigruta skal bli det første skipet som seiler elektrisk til iskanten. Vi ikke der helt ennå, men det første generasjons hybride skip under bygging mens vi samlet her. Vi har startet av Skjær Stål. Det skal seile sommeren 2018. Og vi står foran et teknologisk kvantesprang i årene som kommer. Spørsmålet jo ikke om det skiftet her skal skje, men det når. Skal det skje nå? Skal det skje om 10 år? Skal det skje om 20 år? Skal det skje om 40 år? Jeg mener at det skiftet skjer nå. Og vi i Hurtigruta jo ikke de eneste som ser dette her. Det det dagens agenda et godt eksempel på. Under klimatoppmøtet i Marrakesh før jul så ble verden enig om at innsatsen for å redusere klimagassutslipp skal trappes opp. Vi i en periode der grønn teknologiutvikling innenfor skipsfarten kommer til å skyte fart. Og om det noe tidspunkt i historien hvor skipsfarten trenger politiske virkemidler og støtte og reguleringer for å få fortgang, så det akkurat nå. Den støtten vi har fått fra Enova til å utvikle framtidens hurtigruteskip gjør at vi som selskap kan gå foran og ta kostnadene med å være med på å utvikle en teknologi som kommer alle til gode over tid. Hele skipsfarten nyter godt av den teknologiske utviklingen som vi gjør nå sammen med Enova på de skipene her. Men det må politisk vilje og flere virkemidler til for å få fortgang på det grønne skiftet for at det ikke skal havne helt i det blå. Og det her vi bør bruke pisk- og gullerot-prinsippet de neste årene. Når vi nå investerer i landstrøm, når vi som privat aktør tar store kostnader på å investere det her, så må det også være lønnsomt på sikt. Bare et eksempel i diskusjonen som pågår. Vi diskuterer ikke bare hvilken plugg vi skal bruke. Vi diskuterer også om landstrøm til skip skal være et profitsenter for havnene eller ikke. Vi mener soleklart at når vi tar så store investeringer, så skal ikke det være et profitsenter for kommunale havner. De må også være med og løfte det skiftet som vi står foran. Og får vi til den pisk- og gullerot-prinsippet, så får vi en gullerot til å begynne med, være med å utvikle ny teknologi, kostnaden på den kommer ned, andre kan ta den i bruk, og så kan man komme med pisken etterpå, dersom vi ikke har tatt i bruk den nye teknologien. Vi i Hurtigruta har gjort oss veldig, veldig mange verdifulle erfaringer på veien opp fra røde tall til å kunne fokusere på grønne tall de siste årene. Og syvende og sist så det faktisk de grønne tallene som gjelder. Det den grønne bunnlinja vi slåss for å forbedre hver eneste dag. Og det vi som her i salen sammen med Enova som kan gjøre en stor og avgjørende forskjell. Takk for oppmerksomheten.